Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Papers, Please. Vi fortsetter nå på dag 2. Question checkpoint, a success. Entry restrictions to relax admit foreigners. Analysts are beat. Increased trade and cooperation predicted. Da går vi videre til dag 2. Kommer det til å bli vanskelig etter hvert. November 24, 1982. Og her ser dere reglene våre for i dag, eller de tingene som vi må følge i hvert fall. From today, foreigners with a valid passport are permitted to enter. Your boots inspection hardware is now installed. Check all passports information carefully for discrepancies. Deny any entrant with inconsistent information. Skal vi se. Enter inspect mode using the red button on your desk while inspecting highlight two pieces of discrepant information for further options. Rules, the post is bound by Ministry of Admission rules and regulations. Study the rule book closely. Okay, so highlight two pieces of discrepant. Stemmer. Det er bare slengs jeg har spilt. Det her ser jeg bare... Det kommer til de reglene og sånt nå. Skal vi se, bare sjekke i regelboka. All documents must be current. Must have a passport. Ok, så jeg tror så sier jeg bare det vi trenger, egentlig. Det greiene her. Ja, dokumentene må være riktig dato på og sånt nå. Så jeg tror vi er klare. Tror vi bare tar og starter. Så får jeg bare se... Jeg regner med at den første kommer til å være et eksempel. Papers, Please. 1984, ja det stemmer, for det er nok expire. Faen, det er slik som jeg har gjort det her, ass. Must be current. Must have a passport. Ja, nok passport. Nei, ups. Det er ikke den jeg skal highlighte. Er det her, tror jeg? Nei. Hvor faen er det? Jeg har nok... Jo, det her er jo passportet da, men all documents. Vet du, der tenker jeg. Nei. What? Faen, hva står det? Gjorde det ikke deg det her igjen da? All documents must be current. Ja, han har jo... Han måtte ha passport. Foreigners. Valid passport are permitted to enter. Ok, så... Så det ser ut til å være greit, det er mail. Ja, vi får bare ta, nå har jeg brukt for mye tid på han her, så vi får bare håpe at det var greit. Det var riktig, ok bra. Faen ass, papers please. Den har gått opp på dato. This document has expired, that must be an error. Ok, det kan hende, men mest sannsynlig ikke. Det, jeg kan ikke si ja til det, sorry. Åh, jeg brukte alt for mye tid på den første der, ass. Peoples, please. Ok, så den har ikke expired. Ja, du er vel mann, ja. Men du har bare endret frisyre, da, regner jeg med. Ja. Se til å være greit, det. Gått opp på dato, orange banner, ja det ser veldig greit ut, forhåpentligvis, ja det var riktig, nice, hvis ikke så kommer det opp, nei, ja så der ja, der gjorde jeg feil, invalid issuing city, ja, ja den følte seg at det kom til å dukke opp, female, ikke gått opp på dato, og så når du sjekker det med, å det er det greiene med, Stotska Istgretsen. Er det her, jeg tror? No. Nei, hvordan er det du gjør det her igjen, da? Istgretsen er jo ikke av Stotska. Jo, det er jo det. Der. Herregud. Fimmel, ikke gått opp på dato. Ja, den ser vel grei ut, tror den ikke det? Den ser grei ut. Ja, sorry, det er lenge siden jeg har gjort det her, ok. Pass på byen og sånt også, vet du. Papers, please.
Female, ikke gått på dato. Arstotska. Paradinsa. Nope, det er ikke her. Nei, ups. Skal vi se. Fadrast, du gjør det drit her igjen da. Ja, men det er vel ikke riktig det, det er jo, der er det der, herregud. Ja, det her er ikke bra, ass. Vi rekker å ta en til. Papers, please. Vi ser East Gretzen, det er riktig. You look bored. If you want a good time, come see us. What the fuck? Okay. Jo. Et sånn nasty. Datoen er grei. Arstotska, East Gretzen, ja, det er greit. Bilde, female, ja. Det ser greit ut. Kompromans. Og jeg kan ta flere, da, siden tida, men tida har gått ut, men det går greit, tydeligvis. Pips, please. Paradinsa, det er i Astotska nå, det vet jeg. Datoen har ikke gått ut. Men hva er greien? What the fuck? Det er det som kommer seg over. Hva faen skjer nå? Skyt da! Skyt da! Ah. Der kommer granaten, ja. Bam. Wow. Bildet var jo feil der, og så i tillegg så var det en som fucka opp. Man kastet en granat og drepte en vakt. The day was cut short by a terrorist attack. Progress is saved at the start of each day. Da har vi 10 kroner jeg måtte bruke. Vi tjente ikke så mye den dagen der. Vi tjente bare 55 kroner. Ja, ja. Den dagen der gikk ikke så bra. Jeg fucka opp et par ganger også. Men ja, ja. Det er da slutten på denne videoen, folkens, og slutten på dag 2. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer Papers, Please, så definitivt legge igjen en like. Det setter jeg veldig pris på, og det hjelper kanalen utrolig mye. Gjerne også abonner, for på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Ha det bra, folkens.